Hallo, ja. Først må vi komme med noen praktiske informasjoner. Det er mange av dere som føler at dere får lite igjen for lisenspengene. Det vet jeg. Det er mye drit på kanalen vår, men vi har et tilbud til dere nå. Et veldig bra tilbud. Selv så spiller jeg mye innbandy for NRK på bedriftsidrettslaget vårt. Det heter da NRK Bil, NRK bedriftsidrettslag. Og vi har en match. Skal vi se. Neste tirsdag, den 29. Så skal vi møte et firma som heter Nordpool. Klokken 9:30 i Klemmestrålen. Bare møte opp. 9:30. Se NRK sparke ræva til et døvt firma. Og så ikke minst, i mars. 9. mars, det er en torsdag. Holmenkollbanen på Voldsløkka. Hatoppgjøret NRK Holmenkollbanen. De har en dommer på laget igjen. Ikke bra. Alle må møte opp. Ja, det er viktig. Viktige små ting. Se NRK sparke litt seriøst rumpe. Det er fint om dere også tar med kvitteringen og vifte litt med de for at dere har betalt lisens. Hardrock. Vi må se på de nominerte. Kom igjen. Black Debatt. Tung, tung. Politisk rock. Dimmu Borgir. Spiritual Black Dimension. The Covenant, Animatronic. Ja, ja, ja. Ja, klapp litt for de. Her er matchballen fra da... Hei, hei, hei. Her er noe viktig. Dette er matchballen fra da NRK spilte 3-3 mot Skoda for noen uker siden. Den som har med seg matchballen, eller får tak i den nå, slipper selvfølgelig gratis inn på Klemmestrålen. Og så er det vinneren i Hardrock. Og jeg gleder meg. Vinneren er... Gratulerer, gratulerer, gratulerer. Black Debatt. Jeg har bare lyst til å si litt alvorsord til våre mednominerte og eventuelt andre som føler seg forbigått når vi ble nominert. Hvor er Satan nå når dere trenger han som mest? Mine damer og herrer, nå skal dere en liten artig ting som ikke ser så veldig ofte. På denne lappen her så står det ikke Black Debatt, men det står en annen vinner. Kristoffer har funnet på noe annet, og vinneren er altså The Covenant. Kan de komme opp? The Covenant vant Hardrock-klassen i fjor for Nexus Polaris. Bandet ble startet i 1992, og har gitt ut 3 album i alt. Et stjernelag av folk som tidligere har spilt i både Dimmu Borgir og Mayhem. The Covenant planlegger nå en større USA-turné i mai. Årets vinner i klassen for hardrock. Jeg gir ikke den. Vær så god. Ja, gratulerer. Gratulerer. Det er så koselig. Nå er mamma glad i dere. Du kødder ikke, da? Nei, det er bra. Og Kristoffer, du kan vente deg etterpå. Ja, det kan du. Da tar jeg tygges denne gangen, da. Da vant vi faen meg igjen, andre år på rad, og... Takk skal du ha.
Jeg har I år så skal vi faktisk takke noen mennesker. Det Voices of Wonder. Vi vil takke veldig mye. Og komiteen for at vi vant. Jeg vil også takke noen på engelsk. Dere skjønner sikkert engelsk. Det plateselskapet vårt som her I dag. I'd like to say hello to a record label for helping us through 3 or 4 years. Og vi skal komme langt, så vi gir oss ikke. Black Debatt vant ikke, ikke sant? Så jeg vil bare si tusen, tusen hjertelig takk from the bottom of my black little heart. Tusen takk. Takk, takk skal dere alle ha. Også takk til de norske platekjøperne våre, ikke minst, fordi de har kjøpt platen våre. Og managementet vårt, Günther Ford og World Management, Nuclear Blast USA, Nuclear Blast Tyskland. Og tusen takk alle sammen, det var jævlig fett. Vi vil også gjerne rette en liten takk til en mann som har inspirert oss siden I fjor, og det ingen ringere enn den svarteste Bjørn Eidsvåg. Takk til deg, Bjørn. Klapp på Bjørn! Klapp på Bjørn! Takk skal dere ha! Ja, de så søte. To the English record company, jeg snakket engelsk da. This happens every year. It's a Norwegian humor that we give awards and take it back. And so don't think about it. We'll do it next year too.